Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, det er mat på mandag, og vi er i oktober, noe som vil si at temaet er høst. Og når jeg og Pia tenkte ut høst, så tenkte vi med en gang på ting i sesong. Da kom vi opp med plommer, og vi kom opp med epler, og vi hadde lyst til å lage syltetøy. Jeg har lagd eplemos før, men jeg har aldri lagd eplesyltetøy. Jeg har heller aldri lagd plommesyltetøy, så det er det vi skal gjøre i dag. Jeg og Pia, kan jeg si, fordi vi jobbet sammen om det her. Vi har tatt 1 kilo plommer, og så har vi kuttet dem i 2, og bare tatt ut steinen og lagt dem i en kjele. Oppi den kjelen så skal vi ha 1,5 dl med vann. Så skal det få lov til å koke opp, og så koke i 8 minutter, til plommene er gjennomkokt, eller gjennombløte. Bløte er feil ord å bruke. Det høres verre ut enn det er. Oppskriften jeg og Pia følger er fra meny.no, for vi fant ut at vi hadde ikke lyst til å lage vår egen, for det turte vi ikke. Vi linker selvfølgelig oppskriften i infoboksen under. Så nå bare setter jeg kjelen over på stekeplata, og så skal vi koke den opp, og så la det koke. Da har plommene kokt i ca. 10 minutter, og hver gang jeg rører nå, så faller de bare mer og mer fra hverandre. Vil jeg si at de er gjennomkokte og møre, da skal vi ha opp i 3 dl sukker. Dette ser veldig heftig ut, men det er jo ingen hemmelighet at det er mye sukker i syltetøy. Jeg skal også ha opp i 30 gram med syltepulver. Så da rører vi det godt inn. Nå skal det koke opp igjen, og så skal det koke til alt sukkeret er løst opp. Og det har tjukna. Plommene har nå kokt i 25 minutter. Og jeg synes fortsatt det er litt flytende, men jeg har også troa på at det kanskje tykner litt mer etter hvert som det avkjøles. Så vi tar det nå, og så ser vi hvordan det blir når det avkjøler seg. Når syltetøyet er ferdig, så har du det på rene glass. Vi har et sånn syltetøyglass her. Når du tar syltetøyet oppi når det er varmt, og så skru på lokket, så vil det danne seg et vakuum til når det blir avkjølt, noe som vil si at syltetøyet holder seg lenger. Når du har det oppi, skru på lokket med en gang. Jeg og Pia skal faktisk bruke det syltetøyet her i en oppskrift senere i kveld, så jeg lar det avkjøle seg bare oppi en bolle, og så skal vi bruke det her til eplesyltetøyet. Det er noen timer senere, og syltetøyet har nå blitt helt kaldt. Jeg har hatt det oppi en sånn lite glassbeholder med lokk, og tenkte jeg skulle smake på det for dere. Ikke så søtt som jeg trodde det kom til å være. Veldig, veldig, veldig godt. Så det her anbefales å lage. Neste syltetøy vi skal lage er et eplesyltetøy. Her har vi hentet oppskriften fra matprat.no. Og vi har gått for å lage halv oppskrift, fordi at vi hadde bare ikke nok epler til å lage full oppskrift. Det er 500 gram epler som har blitt skrelt. Vi har tatt ut kjernen, og så har vi delt opp i små biter. Så skal vi ha opp i en halv desiliter vann. Og så skal vi ha opp i saften fra en kvart sitron. Og så skal det koke. Kok opp og la det putre på lav varme i 15 minutter. Og så skal vi røre om av og til. Eplesyltetøyet har kokt nå i 15 minutter. Nå har jeg opp i en halv teskje kanel. Og 63 gram sukker. Så rører vi det rundt. Så skal det her tilbake på ovnen og koke til sukkeret har løst seg opp, og det har begynt å tykne. Så jeg tenker vi gir det i hvert fall et kvarter til. Eplesyltetøyet er ferdig og avkjølt. Veldig godt altså. Det er jo kjempegodt å ha på pannekaker. Man kan ha det i havregrøt. Det her skulle avkjøles helt før man tok det opp i glasset man skulle oppbevare det i. Så nå har vi jo både plommesyltetøy og eplesyltetøy. Så det er jo kjempefint. Nå føler jeg og Pia vårt veldig, veldig, veldig flinke på kjøkkenet, siden vi har lagd eget syltetøy og greier. Er det mulig? Neste uke så kommer det en video der vi bruker litt av plommesyltetøyet, så følg med på det. Dere kan også legge igjen en kommentar og fortelle meg hva slags syltetøy dere liker å lage selv. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!